safir er 8 ára gamall til Ramrin Masías til Heri Ziska sem er fyrir bronsu í kvindukastri við tabar í Tjörskvöldi. Og til just það við byrja við, það var absolutt í Tjörskvöldi að það etnaðist Heri Ziska að vinna bronsu í kvindukastri það hann rakk út á 23,66 metra og því var 4-5 metra framar fyrir raunastu. Þetta eru 12 8 lausnir til Heri sem fyrstu fyrir var við í fyrirjum í 1924 og svo hann hefur við alla fyrirnar 8.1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  Og Heri, han just kommet her til Borgetjåken. Velkommen, Heri, og til å bruke ansvar. Takk for det. Dette som sagt et halvt til Heri, at du lurer ikke også hvordan man Ja, det det. Det løgten det som, og det nok så stort til døgnet når man får et møte med noen av den samme fasken. Jeg sakner Sindre og en som faktisk er vi i første av her av vår, men han var ikke vi i Hesper. Det Sindre ærkelig, men nå begynner jeg dette bort fra. Jeg har aldri den største, og helt gamle garten. Men det som sagt at løgene er vi til at menn og vinner er vant, tross om åkjene? Ja, det det. Jeg kjenner nok som ekvar, og jeg har samband med nok som ekvar av henne åkjene som jeg har kappet med åter. Det det. Så det Å, oh, ja, ja, vi kan ikke. Vi har et godt samband med hvordan hjelper oss når den tilkatt ikke nå. Først tror jeg kanskje per, hese første var en, hese 12 løsene i første høyresmester her av 2 ur Gotland. Er noe særlig mindre vi prøver på personlighet som kanskje kommer til? Ja, nok disk nå i Kulestøyt og Gibraltar. Kulan den tredje grønnen kommer, det den tredje grønnen, ikke just Kulestøyt langt. Og jeg ætlaði mér ekki vita af ferina, men nú var það fyrsta kapping, svo ég held nú, svo kundi brúka kjólna til að koma gongt. Og það blóði til að bronsumerkja, það verður svona yfirraskar í við, það var skeg. Ja, nú nefndu að þú erstu bilsin um bronsna á Gibraltar. Hvað sem við bronsum um það var til Gibraltar? Það er svo startlistan, svo roknaði við að það var að vera ég og svo en ungu maður. Ja, það er allir ungu. En það var hægt ungu af Ines Mån, svo fór að kappa som bronsna. Tyvärr så har han lossat det, så det blir så stora kappningen om det. Han har ju kastat väl om vad han gör och gör här. Han har bara lossat det, så det blir så kappat. Det är verkligen. Alltså, diskus är en väldigt teknisk disciplin. Kämmer man skrift och nöjda, så är det rävla riktigt att bjärga det som man gör en större rutin. Så det är så vart att rutinna som fysikerna är när jag